Matteus kapittel 4. Da ble Jesus av ånda ført ut av i ørkenen for å fristes av djevelen. Og da han hadde fastet i 40 dager og 40 netter, ble han til sist sulten. Og faristeren kom til han og sa, «Er du Guds sønn, så si at disse steinene skal bli til brød.» Men Jesus svarte og sa, «Det står skrevet, mennesket lever ikke av brød alene, men av hvert ord som går ut av Guds munn.» Da tok djevelen han med til seg til den hellige stad og stilte han på tempelens tinde. Han sa, og han sier til han, «Er du Guds sønn, så kast deg ned, for det står skrevet, han skal gi sine engler befaling om deg, at de skal bevare deg på hendene, for at du ikke skal støte din fot på noen stein.» Jesus sier til han, «Det så er utskrevet, du skal ikke friste Herren din Gud.» Igjen tok djevelen han med opp på et meget høyt fjell, og viste han alle verdens riker og deres herlighet. Og han sa til han, «Alt dette vil jeg gi deg, dersom du vil falle ned og til med meg.» Da sa Jesus til han, «Bort fra meg, Satan, for det står skrevet, Herren din Gud skal du tilbe, og ham alene skal du tjene.» Da forlot djevelen han, og se, en engler kom og tjente han. Da Jesus fikk høre at Johannes var blitt kastet i fengsel, dro han bort til Galilea. Han forlot Nazaret og bosatte seg i Kapernaum, som ligger på Galileasjøen. Ved Galileasjøen. I Sebelons og Naftalis land områder, for at det skulle bli oppfylt som er talt ved profeten Jesaja. Sebelons land og Naftalis land ved veien ved sjøen, landet på andre siden av Jordan, hedningernes Galilea. Det folk som satt i mørket har sett et stort lys for den som satt i dødens land og skyggens skygge. Og for de er lyset opprundet. Fra den tid begynner Jesus å forkynne og si, «Omvend dere, for himmelens rike er kommet nær.» Da han vandret langs Galileasjøen, fikk han se to brødre, Simon, som kalles Peter, og hans bror Andreas. De var i ferd med å kaste not i sjøen, for de var fiskere. Jesus sier til dem, «Følg meg, så vil jeg gjøre dere til menneskefiskere.» De forlot da straks sine garn og fylte han. På veien videre derfra fikk de se to andre brødre, Jakob, sønn av Zebedeus, og hans bror Johannes. De satt i båten sammen med sin far. Zebedeus i ferd med å bøte garn, og han kalte de. Og se, de forlot straks båten og sin far og fulgte ham. Jesus dro omkring hele Galilea. Han lærte de i deres synagoger og forkynte evangeliet om riket og helbredet alle de slags sykdommer og plager blant folket. Ryktet om han kom ut over hele Syria, og de førte til han alle som hadde ondt og som led av forskjellige sykdommer og plager, både besatt og månesyke og lamme, og han helbredet de. Og store folkemengder fulgte han fra Galilea, Dekapolis, Jerusalem, Judea og bygdene på andre siden av Jordan. Amen.